La meg få høre om Jesus. Skriv i mitt hjerte hvert ord. Syng for meg sangen om Jesus. Herligste sang på vår jord. Slik skrev hun det, Fanny Crosby. Og med den sangen så sier jeg vel møtt her i Studio Norge. Bærer fram noen tanker jeg så gjerne vil dele med det. Og det skal altså handle om Mesteren, Herren Jesus. Han som vi leser om i Hebreerbrevets 13. kapittel og det 8. vers. Jesus Messias er i går og i dag den samme, ja til evig tid. I den ortodoks jødiske bibel så uttrykkes det slik: Jehoshua Reb, Melech HaMoshiach, the same et mol, Hayom Ul Olamin. Kanskje reagerer du på den norske teksten der det heter er i går. Men egentlig så er det et talende uttrykk. Om ikke det er så veldig korrekt grammatikalsk. For han som var, er også han som er, og han som kommer. Derfor brukes altså presensformen er. Slik presenterte han seg for broder Moses, der ved den brennende tornebusken ute i ørkenen. Hvem er du? Spurte Moses. Jeg er, svarte himmelens Gud, han som bodde i tornebusken. Han som for det synlige øyet, mange, mange år senere, ble krona med tornekransen. Men som skriftens ord sier, han ble krona med herlighet og ære. Det er han vi synger om i Åge Samuelsens flotte sang. Han lever, ja han lever, kan aldri dø igjen. Han ber for deg som strever til far i himmelen. En frelsestrøm så ren og klar, fram veller fra hans sår. Og den som tror, en herlig frelse får. Den som tror. Eller som jeg liker å si det, for det det egentlig står for. Den som har tillit til han. Fatter tiltro til han. Derfor handler denne lille andakten om han. La meg få høre om Jesus. Han som var, han som er og han som kommer. Jesus Messias. Han som er bildet av Gud, den usynlige. Han som var der før verden ble til og jorda ble skapt. Han var verksmesteren hos Gud. Og som i ordspråket 8 så sies det, visdommens ord ble ropt inn i våre hjerter. Visdom fra han, i hvem alle visdommens og kunnskapens skatter er skjult til stede. Så alt det vi trenger, det handler om Herren Jesus. Du husker kanskje beretninga om Adam og Eva, de to første mennesker. Ulydigheten mot skaperen deres fikk forferdelige konsekvenser. For deg og for hele slekta etterpå. De prøvde å rømme fra Gud. Men alt er nagent og bart for hans øye, som vi har å gjøre med.
Så han observerte dem, og han fulgte etter dem. Legg merke til dem. Guds omsorg. Hvor er du? Spurte han. Så svarer Adam, jeg hørte det i haven, og da ble jeg redd. Frykt for han som deretter sørger for å ta vare for dem og kle dem skikkelig. Skjulte den nakne kroppen deres. Et herlig bilde på Gud, frelseren vår. Du skjønner betydningen når vi synger «Kledd i Guds frelse jeg står». Gjort, rett, ferdig. Av Gud selv. Ikke noe du har gjort, men det er noe han har gjort. Han som er, for det var han som var der og da, og som berget de fra fortvilelsen. Det er han som er nå. Han er her nå. Nå når du ser, nå når du lytter, så er han. Og som roper, som kaller på ditt og mitt hjerte, uavladelig. Og da han, Nazareren Jesus, vandret der i Israels land, så formidlet han både i ord og i gjerning Guds tale til oss. Troverdige vitner har skrevet det ned, for at vi skulle bli bedre kjent med hvem og hva han er. Husker du hva Herren Jesus sa? Jeg og Faderen, vi er ett. Den som har sett meg, har sett Faderen. Johannes 10, Johannes 14. Og han betrodde sine, noe de hverken ville eller kunne forstå den gang. Ingen tar det fra meg, altså livet. Men jeg setter det til av meg selv, og jeg har makt til å sette det til, og jeg har makt til å ta det igjen. Dette bud fikk jeg av min far. Dette var løfter som mesteren hadde inni seg gjennom den skiftende tider som han vandret her blant oss. Det var mektige løftes ord fra frelseren vår. Han som så tydelig hadde vitnet om hvem han var, da han sa, «Før Abraham ble til, jeg er.» Slik som han altså hadde betrodd broder Moses der ute i ørkenen, «Jeg er.» Så er det han vi leser om i 2. Korintierbrevs 5. kapittel. «En er død for alle», står det. «Han døde for alle.» Så mektig er himmelens Gud, hva ingen andre i verden kunne, det både ville og kunne han. Så er det godt å kunne si til deg, det er nok det som Jesus gjorde. Prøv å glemme deg selv litt. Fest øye på han, tiltro til hans frelse. Og nå håper jeg du har følt tankegangen min. Den er ikke alltid like enkel kanskje, men det går an å pløye seg ned i Guds tanker. Det har handlet om han som var. I går, i dag, til evig tid. For han som var, han er den samme i dag. Min lyst hadde i menneskenes barn, leser vi i ordspråket 8. Den evige kjærlighet. For hos ham, lysenes fader, er det ingen forandring eller skiftende skygge, leser vi i Jakob kapittel 1, vers 17. Derfor så anbefaler jeg hverandre at vi studerer alt som er knyttet til det som han gjorde og alt det han sa. Før du i tillegg til han går inn i nåtida og ser hva han er og gjør nå,
aktiv i forbønnens tjeneste her og nå. Hør nå hva Hebreerbrevets 7. kapittel, vers 25, sier om den saken. Derfor kan han fullkommen frelse de som kommer til Gud ved han, da han alltid lever for å gå i forbønn for dem. Det er velsignet å ha et hjerte som ømmes for oss, som kjenner oss, husker oss, og som trår inn i forbønnens tjeneste for hver eneste en av oss. Og derfor så sier vi igjen, ja, han lever, ja, han lever. Han kan aldri dø igjen. Han ber for deg og meg som strever til far i himmelen. Det er godt med sanne venner her i livet. Venner som du kan betro deg til, og som du kan stole på, og som du kan få hjelp fra. Men det er ingen som Jesus, som den trofaste venn han er. Hvilken venn vi har, Jesus. Han er mektig til å trøste og til å hjelpe oss i skiftende tider, i vanskeligheter, i prøvelser av ulik slag. Hvilken venn vi har i Jesus, alt han vet og alt formår, tyngste byrde han oss letter, når i bønn til han vi går. Ja, før vi ber, så veid han det. Derfor så finnes det så god en trøst og i den måten som broder Johannes skildrer mesteren på, forsvarsadvokaten vår i den himmelske herlighet. Hør hva han skriver. Mine barn, sier han, dette skriver jeg til dere for at dere ikke skal synde. Men om noen synder, da har vi en talsmann hos Faderen, Jesus Messias, den rettferdige. Han er en soning for våre synder. Legg nå merke til, han er. Ikke bare for våre, men også for hele verdens. Og du verden, for et budskap vi har midt inni denne vår formørka verden. Han er talsmann for oss. Han er en soning for oss og for hele verdens synder. Og så til slutt, så ber jeg deg lese hva Herren betror oss i åpenbaringsbokas første kapittel og vers 8. For nå er vi over i ikke bare han som var, ikke bare han som er, men også han som kommer. En og samme frelser. Frykt ikke, står der. Ikke vær redd. Du kjenner kanskje angstens forferdelige mørke. Men Gud sier, ikke vær redd. Frykt ikke. Jeg er den første, og den siste, og den levende. Jeg var død, og se, jeg er levende i all evighet, og jeg har nøklene til døden og til dødsriket. Gud velsigne deg, du som ser, du som lytter. Gud velsigne deg til å bruke øret, hjertets øre, til å lytte til mesterens hjerteslag, så du kan på en måte finne gjenklang i ditt hjerte. Til å lytte til hans ord i den stille, klare morgen. Når dagen travles der, med soleglad
ved kveldens milde vind. Eller i den tause midnattstime ved månens bleke skjær. Inntil Herren kommer, han som alle tiders floker løse kan. Amen.